Sersjant Nathan West, han går for å være en god offiser, men upopulær blant sine menige, fordi han aggressiv og har kort lunte. Når ulykka inntreffer, og han sporløst forsvunnet, så fatter folk mistanke, naturligvis. John Travolta og Samuel L. Jackson I thrilleren Basic, etter reprisene på ukas episoder av den nye dokumentarserien 24 timer I varetekt. Programmet presenteres av 4G fra Chess, for deg som elsker surfing på mobilen. Og BetSafe. Casino, odds og poker på nett. Jeg I Vestfold, og her skal det være et par karer som har tenkt seg å begynne å kjøre rally. Vi skal kjøre rally mot The Carlo Historic. På festebil. Hallo, nervøs nå, eller? Det ryker ikke av. Det Ferrari! Det her jo veldig tøft, da. Det skikkelig spennende, for så kult. Garasjen. Torsdag 22.00 på Viasat 4. Brannstasjonen neste uke på TV 3. Man har hatt flere dødsulykker på den strekningen mot hovedveien. Mannskapet finner en bil som tippet opp ned. De har enda ikke fått beskjed om det personer I bilen. Og et rekkehus brenner. Så hører man at det glasset går. Det et god indikasjon på at det går rett før det får oksygen og at det helt inferno. Brannstasjonen, mandag til torsdag klokken 19 på TV 3. Oppdager du blod igjen når du pusser tennene? Det kan være tannkjøttbetennelse, og det blir ikke bedre hvis du ignorerer det. Prøv Listerine Professional Gum Therapy, introdusert for å støtte behandlingen tannlegen din anbefaler. Det danner en beskyttende hinne mot plakk, og bidrar til at du får et sunnere tannkjøtt etter bare 2 uker. Ikke ignorer tannkjøttbetennelse. Prøv Listerine Professional Gum Therapy, et produkt I Listerine Professional-sortimentet. Dominic Turrell, you don't know me. You're about to. We're being hunted. One last ride. Would you believe I knocked him out with my charm? Just when you didn't think it could get any better, huh? Stormvann eller kundvann? Ja, ok, da jeg med. Det med. Kunne du ha lagt varene alfabetisk? Skal vi se hvis vi kunne ha E. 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 L. Skal vi se, har du legg? Hæ? Og telefonnummeret ditt, ja. Jeg sånn Coop ekstra ekstra hjelp av uka her, og så var jeg litt sløv når jeg leste kontrakten I fjor, så jeg må være med og bidra litt. Jeg kan kanskje gi deg litt rabatt, men da må jeg få vite hele telefonnummeret ditt. Dette veldig billig, ass. Dette må jeg feil, det. High five. Sliter du med høye avdrag på dyr kredittkortgjeld? Vi vet at dette kan oppleves som et stort hinder I hverdagen. Men hvis du refinansierer gjelden din hos Oppfinans, kan du få et rimeligere lån med faste, lave avdrag. En enklere hverdag mye nærmere enn du tror. Se oppfinans.no. Mange barn tror de får firkantede øyne av å se på TV. Mange voksne tror at NetCom ikke har god nok dekning. Vel, begge deler myter. NetCom dekker 4,3 millioner nordmenn med 4G, og utbyggingen fortsetter. Og det skal litt mer til å få seg firkantede øyne. NetCom. God dekning. Rask 4G. Visste du at havskilpadden Caretta Caretta graver ned eggene sine på stranden Cirali I Tyrkia? Titt deg. Spar penger når du bestiller fly og hotell samtidig på Expedia.no. La deg inspirere av vårt store utvalg ferskvarer. Oppskriftene finner du I min menyappen.
Nå får du halv pris på all Tex-Mex fra Old El Paso og Santa Maria. Torsdag til lørdag, hver helg. TV3 setter på komedien Easy A om en high school-elev som bestemmer seg for å utnytte det dårlige ryktet sitt. Halv 11 på TV6 så blir det thriller med Jennifer Lopez i NAF. Her nå på Viasat 4, ny sjanse til å se de to første episodene av 24 timer i varetekt.